Yeah, I think we did a Very good job. Not wow. pretty, but very. Did I just say the meme and ironically? Yeah, fuck that, I'm true. Hvorfor sier alle at den memen død? Det den eneste, det bare del av memen som er. Ja. Jeg vet ikke hva de kan, jeg. De kan ikke så mye, for å si det sånn. De kan stikke map-fil opp i ræva. Det kan de også. De kan stikke en vanlig fil opp i ræva. Det er Legion. Han har det stygge skinnet. Har han ikke sett meg? Nå har han det. Hvis de kan ha det fra før også, har han det nå. Du er av The Obsession. Han happener også til å være jævla dårlig. Han gikk nesten rett forbi. Han, hva gjør han? Så jeg en hekstotum, eller? Vent. Jeg er bare delusional. Hvordan løper jeg fra han? Han er minus speed, han har slowness potion på seg. Klar. Nei, jeg tror det er vent. Og Legion, går det bra med deg? Nei, men han var ikke så... Han var ikke helt epic gamer. Åh! Oh. Hvor faen, der var han, ja. Ok, så jeg er absolutt mindfucket det en gang. Hvordan ble han stønnet av det der? Han var for meg en mil unna. Ok, han klarer fortsatt ikke å... Ok, det her er content bullying, er baby killing. Det er det. Okay, der lærte han seg å sparke. Hallett. Han sparket en i stedet også, man. Da holder vi M1, da. Ja, nå er jeg fucked. Nå har jeg brukt opp alt i nærheten. Jeg kan ta det. Kom her. Zoom. Brød. Nei, den traff ikke. Stopp og kønn. Skal jeg chase deg? Hva? Han mistet begge to. Han er back on meg. Ok, han sparker noe. Han har lært noe. Vi lærte han noe, stakkars lille unge. Oi, her var det mange... Han sparket noe gikk. Han er på deg igjen, tror jeg. Jeg har max i boldness allerede. Vent, hva? Åja, han... Jeg skal bare lupe han rundt her. Så nå skal jeg gå inn i skapet her, fort. Han så meg ikke! Han så deg, løp. Åh, bro, jeg skulle headhunt. Faen, jeg fucka opp. Det var... Headhunt activate han når han dro meg ut. Nice. Pals... Hans Philip. It's my friend who played on my account. Jeg lover deg, det er det som kommer til å skje. Du har begynt merket, du, ja. What? Åh, jævlig. Ja, det er det. Ok. Ja. Vi gjorde generert sin annen, skal vi se om han er smart nok til å skjønne at jeg er her. Jeg får en flashlight nå. Da blir jeg helt til end... Nei, hva heter det for noe? Endgame. Vær snill, jeg er i det skapet her. Kom, gå forbi. Toolboxen er en grå også. Åh! Det er en kål. Jeg stønner jævlen. Og så går han til hooken. Jeg løpt, jeg gikk ikke på savinga, han... Er du klar for epic play? Hvor er den da? Han er der da, da redder han her. Men, Bastian, han kommer nå da. Skal baite dere. Skurt. Ja, da, alle sammen er på denne mappen, andre siden av mappen, du kan komme. Ja, nå hører jeg han kommer. Ja, vel. Åh, han, de er der, ja. Koser seg. Og han prøver å Mori, men han klarer det ikke. Der klarte han det. Da var det jeg trodde, han hadde Mori. Ja. Da er den enten grønn, eller lilla. Nei, ja. Rosa, ultra rare, faen. Jeg håper vel at den er grønn, da. Da var den ikke for meg. Nei, men... Fortsett med å håpe. Det er ikke jo. Der er jeg vel. Oh, shit. Hvorfor killer seg ikke? Nei, jeg går for det vinner, da. Ok. Og det er jo så klart, det der var ikke medium ult engang, det der var for meg slow ult, jo. Han brukte power sen! No!
Men det er jo ikke bra, da har han lært noe. Hey, har du adrenaline? Nei. Nei, greit, da bare... Så ikke du et tekst-totemist da? Å, jeg har her sånn. Jeg tok et totemist da, men det betyr ikke at... Da, jeg skal ha et siste head-on-play på han først. Og stikker han på meg i stedet for, det er ikke greit. Det er ikke... Da er det ikke noe, da er det ikke det. Da, nå kommer jeg til å fucke det her opp. Ja. Hallo. Kan du hjelpe meg? Hvor er det? Jeg er i mitt huset. Ok. Åh, oh, de åpner døra. Ja, kom her da, kom her da, kom her. Du så meg. Du er forbi meg. Hey, nei, jo, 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 til høyre, til høyre, til høyre. Han går på meg. Nei, han går fortsatt på deg. Løp til høyre nå. Light? Jeg lighter. Ok, jeg klarer det. Er du her fortsatt? Jeg er ved gaten. Bro, hvorfor stakk du? Nei. Nei, jeg er ved gaten. Du, ja, men jeg... Du var jo rett ved gaten. Jeg kommer... Var gaten der borte? Ja, jeg skal gå til høyre. Ja, ja, bro. Ja, men, åh, jeg tror det var den andre. Nice. Åh, han skal måle meg. Han har lilla, men han klarer det ikke. Jeg krabber og går. Han går litt og litt, og han klarer det aldri. Åh, der ja. Nice. Åh, bro. Da går jeg til hatchen. Bro, han sugde så. Jeg vet.